Ingen bråker når vi kommer. Ingen gneldrer når vi går. Vi sjefer i dette rommet hvor vi står. Det sang Simensbråten kvinneforening i en hyllest til forsamlingshuset som de bygget i Fjolveien. I boken om damene i Fjolveien forteller jeg historien som utspilte seg innenfor dette huset gjennom nærmere 90 år. Det en historie som handler om hva norske husmødre egentlig drev med hele dagen, om fellesskapene de skapte og innsatsen de la ned for å skape gode hjem for seg selv og for andre.